Foreldrepermisjon har sørget for at barn i sitt første leveår får muligheten til å motta god og riktig omsorg. Og for alle de familier som omfattes av denne ordningen, så er det verdifullt å ha muligheten til å kunne tilbringe tid sammen med barnet i det første leveåret og være med på barnets sosiale og menneskelige utvikling. Jeg synes forslaget fra Venstre er godt på mange måter, og det er godt fordi det reiser nettopp spørsmålet som mange er opptatt av om dagen, nemlig om familiene skal få gis mer valgfrihet. Og det er nettopp også det vi ser nå, et spørsmål som reiser seg mer og mer i debatten, hvor man på den ene siden har den rød-grønne regjeringen som ønsker en lengre foreldrepermisjon, men på grunn av at man ønsker å gi kun mer til far. For regjeringspartiene så ser det ut at det er viktigere å øke likestilling mellom foreldre enn å faktisk bidra til at familiene kan leve gode familieliv og gi barna sine god omsorg. På den andre siden så ser vi nå i denne saken her at det er ingen av partiene i opposisjonen som er fornøyd med dagens ordning med foreldrepermisjon. Vi ser både at KrF og Venstre og Fremskrittspartiet og Høyre etterspør mer valgfrihet og mer fleksibilitet. Og det er ikke noe rart, for vi vet at det foreldrene også ønsker seg, det å kunne styre hverdagen til familien enda mer grad selv. I Høyre så er vi bekymret for en stadig større statliggjøring av barndommen og familielivet som vi ser under de rød-grønne. Og vi er også bekymret for at det blir vanskelig for de rød-grønne å fylle opp de løftene nå fra Soria Moria, der man ønsker å utvide far. Når vi hører finansministeren og hans innstrammingsprosjekter, så skjønner vel alle at det ikke kommer mye penger til å utvide foreldrepermisjon den nærmeste tida. Og derfor så frykter Høyre at utvidelsen av permisjonsuka til far, ja, det vil gå på bekostning av mor. For Høyre så er det viktigste at det er familien selv som skal ha muligheten til å bestemme og finne løsninger som passer den enkelte familie best, nettopp fordi at familier og foreldre og barn de har forskjellige behov og ulike ønsker for livene sine. Og derfor er også vi villige til å gå inn i en debatt og se på hvordan vi kan gjøre permisjonsordninger mer fleksibel og mer preget av valgfrihet. Vi deler langt på vei forslagsstillerne i Venstre sitt syn i denne saken her, men vi er ikke rede til å gå inn på den løsningen som Venstre foreslår. Vi vil likevel understreke fra Høyres side at viktigheten av at barn får mulighet til å tilbringe mye tid sammen med både mor og far i første leveåret, det skal vi legge til rette for, og det er ingen som er uenig i at far også bør ta mye ansvar for barneomsorgen det første året, men det er likevel viktigst at mor og far skal få bestemme det her selv. Det gir god omsorg for barnet, det gir gode muligheter for mor og far, og det er det som gir gode familieliv.